Hei, velkommen til bokfrokost. Mitt navn er Bjørn Olav Jahr. Jeg er redaktør i Gyldendal, deriblant på Morten Jentofs nye bok I grenseland, historien om Frode Berg og livet på innsiden av norsk etterretning og russiske fengsler. Og velkommen også til deg, Morten, Russland-ekspert, forfatter av en rekke sentrale bøker om Norges forhold til vår store nabo i øst, og en kjent og kjær stemme på NRK. Men før jeg overlater mer taletid til deg, så skal jeg gi en kort oppsummering av saken. Vi har kalt boken en eksplosiv thriller fra virkeligheten, og det er ingen overdrivelse, vil jeg si. Gangen i den er denne. 5. desember 2017 blir Frode Berg arrestert i Moskva. Halvannet år senere blir den pensjonerte grenseinspektøren dømt til 14 års fengsel for spionasje. Frode Berg soner 2 år i det beryktede Lefortovo-fengselet. Hele tiden fører han dagbok. Mot slutten skriver han: «Jeg er tynnslitt psykisk, og her må både de som sendte meg og norske myndigheter ta ansvar. Jeg har grått noen tårer, men P og J og noen andre skal få gråte når jeg er hjemme.» 5. november 2019 blir Berg benådet. Nå forteller han for første gang hele historien om et drama som satte forholdet mellom nabolandene Russland og Norge på prøve. En historie som blir gitt viktig kontekst og nødvendig kritisk distanse ved at forfatteren er en Russland-kjenner av deg, nemlig deg, Morten Jentoft. Så Morten, første spørsmål er da egentlig ganske enkelt. Hvorfor ønsket du å skrive denne boken? Hva var det som var viktig med det? Hvordan kunne jeg la være å skrive denne boken? Altså, dette er jo sånn sett en drømmeoppgave for en som har jobbet mye med forholdet mellom Norge og Russland gjennom mange år, men som også har bakgrunn fra grenseområdet mellom Norge og Russland oppe i nord. Det var der jeg begynte min journalistiske karriere. Og selvfølgelig når vi etter et par måneder forsto omfanget av denne saken, at Frode Berg faktisk hadde vært på et oppdrag for etterretningstjenesten til Russland, ja, så tenkte jeg jo allerede den gangen at her ligger det potensialet både til dokumentarfilmer og bok, og nå har det faktisk blitt altså begge deler, både et dokumentarprogram som jeg gjorde for en tid tilbake, og da denne boken som nettopp nå er kommet ut. Ja, fortell om det første møtet mellom deg og Frode Berg. Du skriver da i boken at du var overrasket over hvor lite som var skrivet ut, og hvor mye er det nettopp det trigger deg? Selvfølgelig så trigger det meg. Det første møtet vi hadde nok støtt på hverandre så vidt tidligere i hans jobb som grenseinspektør oppe i nord. Jeg har også jobbet mye med norsk-russiske forhold der, blant annet i min første periode som korrespondent i Moskva. Men så møttes vi jo da ansikt til ansikt 23. januar 2018 i Moskva byrett, og det var jo et øyeblikk som ikke jeg kommer til å glemme, og kanskje ikke Frode Berg heller, fordi at da fikk vi jo plutselig se en sterkt beveget Frode Berg stå inne i et glassbur og gråte. Han sa jo til meg gjennom denne lille sprekken i glassburet at han var i Moskva for noe han ikke hadde gjort, og jeg kunne i forfjamselsen bare si at jeg lovte å følge med på saken, og det har jeg jo gjort, og det har jo da endt opp da med at vi nå har hatt et samarbeid om denne boken I grenseland. Det er jo eksklusivt stoff du behandler her. Hva slags reaksjoner har du fått på boken? Ja, nå er boken nettopp kommet ut. Det har vært veldig positive reaksjoner. Noen har reagert på at vi har vært litt forsiktige i forbindelse med navngiving av spesielle personer på norsk side i den etterretningsoperasjonen. At vi kanskje har hatt en annen standard overfor russere som har vært involvert i saken. Det har også vært en viss kritikk om at man kanskje aldri kommer helt til bunns i hvorfor Frode Berg da valgte å si ja til å dra på disse oppdragene til Russland, selv om jeg synes jo at i all beskjedenhets navn så har jeg behandlet det ganske grundig i boken, hvorfor en tidligere pensjonert offiser da velger å si ja til en person som han stoler på. Det synes jo selv at jeg har vært gått ganske grundig inn i, men det har vært noen av innvendingene, men ellers så har jo reaksjonene vært veldig, veldig positive, men fra norske myndigheter, fra det norske forsvarsdepartementet, ikke minst fra etterretningstjenesten, så har det jo vært taust.
Kanskje ikke så overraskende. Men hvorfor velge, hva er det som kommer frem da? Hvorfor velger Frode Berg å reise til Tyskland på oppdrag fra norsk etterretning? Han mener jo det at det to årsaker til det, først og fremst to hovedårsaker. For det første det at han en tidligere offiser med lojalitet til et system. Og for det andre at den personen som ber ham om å gjøre dette en betrodd person i lokalsamfunnet oppi nå som han stoler på. Det jo hans forklaring på hvorfor han da sier ja. Han sier jo at han etter hvert prøver å komme seg ut av dette her, men blir overtalt gang på gang og overtalt da til slutt en gang for mye i en operasjon da som får et katastrofalt utfall. Du var jo inne på det, men det noen etisk valg du foretar deg, blant annet dette med at russiske etterretningsoffiserer de gjengis med fullt navn, men det jo ikke de norske. Hvorfor ble det slik? Ja, for å ta det med de russiske først, så gjengir vi jo da de navnene som finnes i selve tiltalebeslutningen mot Frode Berg. Altså dette jo et dokument som russiske myndigheter sånn sett har gitt til Frode Berg og hans advokater, og Frode Berg får da med seg disse dokumentene også ut av Russland. Vi vet jo ikke 100% sikkert om alle disse navnene er reelle. Kanskje er de ikke det, men jeg mener at når man fra russisk side da velger å gå såpass åpent ut her, så har det en hensikt. Man såpass trygg på at man har en god sak her, da, at man la da disse navnene også gå ut av landet sammen med Frode Berg. Når det gjelder navngivning av norske deltakere i den operasjonen, noen jo navngitt, men noen da, har vi da valgt å anonymisere, og det går jo først og fremst på muligheten for tilsvar til disse personene. Her har jo etterretningstjenesten valgt å legge seg på en linje der man sier ingen kommentarer i det hele tatt. Men det riktig, dette en vanskelig sak, og vi hadde mange runder på dette. Vi har også hatt mange runder på disse tingene i NRK, og noen mener jo at man her for tilbakeholden, i og med at dette en operasjon som ikke bare gått ut over Frode Berg og hans familie, men faktisk hele forholdet mellom Norge og Russland, og at man må i anstendighetens navn ansvarliggjøre folk som gjør den type feil. Men foreløpig altså, så har man da har vi da valgt å anonymisere noen av de mest sentrale i denne saken. Det er veldig interessant dette med at tiltalebeslutningen blir jo en viktig kilde her. Hva tror du grunnen til at Frode Berg fikk med seg tiltalen ut? Altså, det nettopp fordi har russerne kanskje hatt et ønske om at dette skal komme frem gjennom en bok som for eksempel din? Ja, det tror jeg nok de var fullstendig klar over at Frode Berg kom til å skrive en bok. Han fikk jo også med seg dagboknotatene sine ut av fengselet. Jeg tror nok det at man fra russiske etterforskningsmyndigheter, fra sikkerhetspolitiet, FSB, synes at de her hadde en så god sak at de ønsket å vise hvor dyktig de er, og at det kan være en grunn for at man da har valgt å slippe ut disse dokumentene. Men det kan jo også, jeg kjenner jo Russland veldig godt, det kan også være tilfeldig og slapphet i systemet som gjør det, og det gjør jo selvfølgelig ikke dette mindre interessant sett med våre øyne, men vi må jo da, og det skriver jeg jo i boken, ta ting med en klype salt. Det kan være ting som plantet her, og at man fra russisk side da gjennom å slippe ut disse tingene her ønsker å stille den norske etterretningstjenesten da i et minst mulig fordelaktig lys, og det kan du jo si at sånn sett så har jo taktikken deres lykkes. Ja, det veldig interessant lesning hvordan du ruller opp dette bakteppet da, hva russerne ser ut til å ha planlagt ganske tidlig av, og Frode Berg blir en liten brikke i et større spill da. Kan du bare si helt kort hva du har funnet?
Ja, altså, opprinnelig så var nok dette en operasjon der man fra FSBs kontraetterretning ønsket å finne ut hvordan vestlig etterretning, og da gjennom norsk etterretning, prøvde hvordan de arbeidet, hvordan var de organisert, for eksempel oppe i Kirkenes. Dette var jo da etterretning rettet mot skipsverftene i Severodvinsk, som da vedlikeholder, moderniserer og også bygger de russiske atomubåtene, som jo er helt sentrale i russisk forsvarsplanlegging. Det er jo de som gjør til Russland fremdeles til en supermakt internasjonalt, og i særlig forholdet til USA. Så opprinnelig, starten var nok bare det at man ønsket å finne ut og se hvordan vestlig etterretning jobber, men så får man seg nok da etter hvert da en overraskelse når det viser at her går da norsk etterretning rett på limpinn, og til og med sender en person inn i Russland for å være postbud, kurer i denne operasjonen, og da ser de også da den muligheten de kan få til å arrestere en nordmann i Russland og tiltale han da for spionasje. Og da er jo selvfølgelig gevinsten todelt. For det første kan man da vise overfor disse nordmennene som stadig klager på russisk spionasje, etterretning, hacking. Ja, se her da. Hvem er det som virkelig driver med dette? Jo, det er jo nordmennene selv. Og i tillegg til det å få arrestert en person for spionasje fra et NATO-land, det gir det også muligheten for å bruke denne personen i en utveksling for å få en agent som russisk etterretning har sittende i et vestlig fengsel. Og det er jo sånn saken ender. Det er klart at i boken man får jo en veldig nærhet til Frode Berg, nettopp fordi Frode Berg er en svært sentral kilde for deg til boken, altså både gjennom samtaler og gjennom hans dagbøksnotater. Du har jo også notatene til kona Anita, som er svært sterk lesning. Men hva er det du måtte gjøre for å kunne oppbevare, for å ha den nødvendige kritiske distansen til Frode Berg? For det må jo være en utfordring da. Ja, det er selvfølgelig en utfordring, men heldigvis så fikk jeg inntrykk allerede før Frode Berg ble satt fri gjennom samtaler med familien og med konen Anita, at de ønsket ikke at dette skulle være noen skjønnmaling av historien. De ønsket å få fram nyansene her. Hvorfor tar folk de valgene de gjør, på godt og vondt, riktig eller galt? Og det har vært min holdning hele tiden, og jeg håper jo at boken også på den måten er blitt mye mer ærlig og åpen, og dermed et sterkere og mer troverdig dokument. Så er jo spørsmålet, ikke sant, som mange folk stiller seg da, er Frode Berg en spion, eller er han ikke det? Han blir jo dømt for spionasje i Russland 14 år. Han sa jo det selv på denne pressekonferansen for et år siden, da, like etter han kom hjem på Gardermoen, at han er dømt for spionasje, men han er ingen spion. Men han sier da at hans rolle er altså kureren, kanskje i beste fall en slags operatør, som jo er et begrep som brukes også i denne sammenheng fra etterretningstjenesten sin side. Mens man fra russisk side var helt klar på dette her, Frode Berg visste godt hva han var med på. Han var en del i en større etterretningsoperasjon, og det ble han jo også da dømt for i Russland. Det var det vel egentlig aldri noe tvil om at han kom til å bli gjøre med de bevisene som FSB og russiske påtalemyndigheter satt med. Hva tenker du om måten han er blitt drillet på av etterretningstjenesten? For, altså, jeg har selv vært med og bokbade han oppe i Kirkenes da vi lanserte boken, og han sier jo det at han trodde at han skulle slippes fri etter et par dager, at han skulle på en måte rekke hjem på turistvisumet, mens han ble dømt til 14 år og ble sittende i to. Jeg husker at hans advokat Ilja Novikov sa til meg en av de aller første gangene jeg møtte ham, at han hadde truffet en mann i Lefortova-fengselet som overhodet ikke var forberedt på det han var havnet midt oppi. Og det tror jeg nok er helt riktig her. Frode Berg var ikke forberedt på at dette kunne gå galt. Samtidig så må det jo sies det at han visste jo at dette var noe han gjorde på vegne av norsk etterretningstjeneste. Han tok penger, vi kan jo si at det kanskje var små penger, 25.000, 30.000 norske kroner hver gang, men etter hvert da også et minnekort som han ikke visste var inneholdt, sånn at han var
han var nok klar over at han var et lite ledd i en større operasjon, men det er jo helt riktig, han var jo ingen spion som på en måte prøvde å selv da skaffe hemmeligstemplet informasjon, men de argumentene kjøpte i alle fall ikke russiske påtalemyndigheter, som mente at han blant annet gjennom å bruke plasthandsker i forbindelse med disse operasjonene til Russland visste at dette var noe som han ikke burde gjøre. Det er en veldig spennende lesning, det måten, måten du beskriver hvordan han nettopp tar på seg disse plasthandskene og sånne ting. Det er klart at han må jo på et eller annet tidspunkt ha skjønt at dette her kan gå galt. Du er flere bilder i boken også, du har blant annet et bilde av han, siste bildet han tar fra flyet på vei over. Han ser jo ikke ut som han har det helt greit. Nei, og da hadde han jo ikke det greit heller. Han prøvde jo i det siste, altså på Gardermoen, da 3. desember 2017, så forteller han jo at han tvilte helt til han gikk frem til gaten, altså til å gå ombord i flyet, om han skulle dra til Moskva eller ikke. Så han hadde en dårlig følelse, det forteller jo også hans kone Anita, at han var forandret, han var urolig da denne høsten 2017, så han hadde jo en følelse av at dette kunne komme til å gå galt. Men hvis han ikke hadde blitt tatt da, hadde han bare fortsatt til han ble tatt på det? Det er jo også et godt spørsmål, fordi at han var jo også i Moskva da i våren, var det mars 2017, og også da hadde han en dårlig følelse, men da gikk det jo bra, så det er jo et spørsmål som er veldig vanskelig å svare på, det spørsmålet Fodeberg selv kan svare helt, helt ærlig på det. Ja. Du, og helt til slutt, hvordan har denne saken her påvirket forholdet mellom Norge og Russland? Sergej Lavrov, den russiske utenriksministeren, sa jo når han var i Kirkenes i forbindelse med 75-årsjubileet for den sovjetiske frigjøringen av Øst-Finnmark, at saken ikke har påvirket forholdet i det hele tatt. Men det er vel en sannhet med modifikasjoner. Selvfølgelig så har denne saken ligget der som en verkebyll mellom Norge og Russland. Noen vil kanskje si det at det er vanskelig forholdet som er akkurat nå, det skyldes helt andre ting, men Frode Berg-saken har i alle fall ikke gjort det bedre. Og i tillegg til det så har jo dette vært en gavepakke til russiske myndigheter, som jeg sa i sted. De har klart å fakke en nordmann som er på et etterretningsoppdrag i sentrum av Moskva. Og det gir jo dem selvfølgelig virkelig the upper hand, altså virkelig gode argumenter når det kommer beskyldninger fra norsk side om russisk spionasje i Norge, som jo helt sikkert også finner sted. Og så bare helt til slutt, hva er det som har overrasket deg mest under arbeidet med denne boken? Ja, jeg tror nok at det som på en måte har overrasket meg mest, det var jo dette forspillet til saken, altså hvor tidlig FSB gikk inn og styrte hele denne operasjonen, og hvor amatørmessig norsk etterretning opptrådde, at de ikke engang hadde kontraetterretning på Frode Bergs ture til Russland. Det hadde jo vært elementært og enkelt å ha en person som på en måte fulgte han litt på avstand for å se om Frode Berg var overvåket, og at man dermed kunne stoppet denne operasjonen. Altså, det er jo en måte å opptre på som er til stryk hvis man skal snakke om etterretningsskole, altså hvordan man skal opptre som en profesjonell etterretningsoperasjon, organisasjon. Sikkert et naivt spørsmål, men er Frode Berg den eneste nordmann som er inne i Russland og sender postakker, eller? Det er han vel sikkert ikke. Vi har jo hørt tidligere historier også om at særlig opp i nord, da, at personer har blitt bedt om å utføre oppdrag, eller i alle fall gi informasjon da, til norsk etterretningstjeneste, så der er nok sikkert flere, men kanskje har norsk etterretningstjenesten latt den type operasjoner som dette her ligge på is en stund i alle fall. Det er vel ganske naturlig å tro at det har vært lærepengen i alle fall i første omgang. Ok. Tusen takk, Morten. Og da løfter jeg opp boken her. Dette er da boken som Morten har skrevet i Grenseland, og anbefaler alle å lese den. Svært spennende lesning. Det er en spionthriller fra virkeligheten. Takk.